hovedhensikten med å rulle det ut var jo fordi at vi var nødt til å gjøre noe med oppbevaringen av disse verkene. De kunne ikke fortsette å ligge sånn. Når jeg kom hit da i 2006, så hadde Munch-museet svært mange verk, malerier hovedsakelig, opprullet på rull. Så når vi rullet ut disse, så var jo tilstanden forferdelig på mange av de. Det var veldig krøllete, det var masse bretter, veldig mye løsmaling. Veldig mye arbeid for å sette de bedre sånn. Hovedhensikten var jo å få de opp på større ruller, og så skulle de ligge på rull inntil vi kom i et nytt museum. Men noen av disse verkene er så store at de må nok fortsette bli på rull. Flere av de verkene vi behandlet i 2006-2012, vi brukte en spesiell type teip til å feste de ulike materialene på rullen. Den teipen har vist seg å være veldig uheldig. Den brytes veldig lett ned og mister feste. Så når vi da har rullet ut verket, så har vi undersøkt det, sett hvordan tilstanden er. Har det blitt verre? Er det omtrent sånn som den var? De fleste verkene som vi har rullet ut nå har vært helt kjempefin tilstand på. Vi ser ingen forverringer. Så har vi da fjernet all den svarte teipen og festet alt på nytt med skikkelig teip som vi vet i dag er mye bedre. Den holder seg over mange flere år uten å bryte ned og skade kunsten. Og det er jo ingen tvil om at dette å rulle opp malerier er ikke ideelt. Ideelt så skal maleriene enten være spent opp på en blindramme, eller så får det ligge flatt. Til tross for det så ser vi at maleriene har tålt det ganske bra allikevel. Det som er litt synd med at vi også har de opprullet på ruller, er jo at tilgjengeligheten for publikum blir jo borte. De verkene illustrerer veldig fint den måten som Munch jobbet på, hvordan han tenkte når han planla så store dekorasjonsprosjekter. Det vi gjør som konservatorer er jo først og fremst å gjøre kunsten tilgjengelig for publikum. Det er jo det som er målet. Så ja, jeg synes det er synd at noen av de flotte, store verkene må oppbevares på rull.